Det som er en user. Jeg bare sier, jeg bare... Nei, ikke sier at de vil... Se her, vi har fått besøk. Ja, jeg visste på det, bare. Ja, det gjorde jeg. Kristoffer har to kaniner i leiligheten sin, altså han må stenge leiligheten fordi de to flokkene liker hverandre, ikke? Ja, men jeg vet... Fire kaniner som ikke liker hverandre. Men jeg vet hva de er. Du vet ikke hva... Du vet hva... Det er det de ikke vet. Hva tror du dette er, Espen? Hæ? Hva tror du det er, da? Pepper? Ja, det hadde ja, de, ja, de på 70-tallet. Inni er det pepper, ja. Ja, ja, ja. Det er en pepperkvern. Kvern opp i fjern. Nei, jeg visste det. Driver du filmer nå, Alex? Ja, jeg må filme litt, så at jeg må bare dokumentere det. Ja, det skal jeg gjøre. Jeg synes det er veldig hyggelig å ha dere på besøk. Og ja, men, da må jeg filme det, for jeg har kjent dere ganske lenge. Ja, men nå skal jeg ta bildet også. Og det er jo at jeg mener snakker 20 år, over 20 år. Ja, det kan stemme. Og det er hyggelig at vi plutselig møtes hjemme hos meg, for vi enten har møtes i din båt. Husker du det? Det har vi gjort, ja. Og da hadde jeg båt ved siden av, og den tørte du ikke å være i, for den var alt for deg. Nå er det med til oss. Nå er det med! Nå er det med! Vi tar opp, vi filmer, og jeg tar bildet til tre forskjellige kanaler. Ok, jeg har fått et utrolig hyggelig besøk. Vi ses hvert øyeblikk. I Sverige, hva er det, Alex? Så er det bare, nå har vi kommet ned i garasjen, eller mancave da. Ja. Espen Thoresen, Kristoffer Schau, koser oss. Alex Rose. Det er veldig fint her. Ja, det er det. Hvem er det du sender dette til? Jeg lager en sånn podcast. Er det sant? Er det vildt å gjøre det? Nei, ikke podcast akkurat. Hvor er det postet da? Det postet jeg på sånn egen Facebook-konto og på YouTube. Men du er jo omskjert. Hva heter kanalen? Hva heter kanalen? Nei, det har du forandret da. Det er ikke noe lenger. Jeg tenkte halve livet med, og halve livet uten var min filosofi. Ja, er det digg? Ja, nå husker jeg ikke hvordan det var å ha. Men det var jo klart... Så, gjør du ikke det? Som i alle overgangsfaser, så er det overgangen som er problematisk. Det var jo klart i månedene... Med groing. Med groing, og når selve hjelmen... Skulle vende seg til å ligge løst rett i trusa. Du kan jo bare dra forhånden tilbake og la den ligge i trusa en dag og kjenne på det. Det tar jo litt, det tar litt tid på hensene. Fordelen nå er jo... Fy faen! Fortsett! La meg bare være flue på veggen! Ja. Hva snakker dere snakker om omskjæring? Fortsett! Ja. Hvordan dere snakker om omskjæring? Det som skjer nå er at Alex har tatt fra mobiltelefonen sin. Det har jeg allerede sagt. Du har sagt det der inne, ja. Ok, du forklarer hva som skjer, ja. Jeg blir intervjuet da. The tides have turned. Åja, det som skjer... Åja, se her, ja. Båtfolket rotter seg sammen. Det som skjer nå... Du, det visste du... Vi fikk nemlig en liten historie om omskjæringen til Kristoffer. Ja. Og det var bare, hvordan føles det nå? Nå har vi snakket om kruken, ja. Er det bedre å kneike, for eksempel? Og hva for noe? Å kneike. Kneike? Kneike. Kneike, ja. Kneike damer. Å kneike, er det å ligge med dem, eller er det å ligge med hånden? Kall det hva du vil. Ja, men hvilken av delene er det? Kneike det, involverer det bare meg? Nei, det involverer meg også. Ja. Ingen da. Kneike? Ja, vi involverer alle. Ja, ja, knulle da. Ja, men jo. Men hvor kommer uttrykket fra? Du vet ikke, det er sånn gressen. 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 Typisk gressen. Knæking og benking. Ja, for du kommer fra gressen. Du har benking også. Ja. Og du kan også benke damer. Ja. Det skjønner jeg for sånn, for da ligger du på en benk på en annen vis. Ja, knæking. Knirking, da. Knæike. Ja, men du, det går fint. Det tok, som sagt, nå er det akkurat sånn, nå føles det som om det alltid har vært sånn. Men... Gjør det? Ja. Men du har ikke noe å jukke på. Du har ikke noe bevegelsesmønster. Nei, det er sant. Men, hvordan er det da? Skal jeg ta fordelen først. Fordelen er jo hygienen. For den, altså, hvis du bare bytter underbukser hver dag, så er den er jo selvrensende, hjelmen. I forhold til, ja. Sånn som dere har det. Du får ikke ost. Ja. Null ost. Ingen flegma. Og ingen stink i området. Nei. Ikke sant? Det lukter ikke der nede. Når jeg for eksempel nå skal hoppe i svømmebassenget, så vil jo da varmen, altså vannet fra ditt basseng, vil skylle over min penis og ta bort alle granuler og spre det rundt i badevannet ditt. Ja, men det er ikke så mye granuler. På meg, nei, det er ikke mye, men det lille jeg har av granuler. Hva er granuler? Altså, sånne... Små uting. Små klumper, som, altså, for det, noe er det jo sikkert. Fester seg uten. Ja, men det vil nå være i bassenget et sted. Mens dere tar med dere hjem igjen, dere har bare tilført det. Nei, men jeg drenger den jo av og til, da. Men i bassenget? Nei, men før jeg går i bassenget, det skal du jo. Ja, men jeg trenger ikke. Ja, nei, men du skal bare vaske deg først. Det er viktig. På kukken?
Nei, overalt. Oh, ja. Fordel med fordelse. Ja. Under armene, ja, ja. Du dusjer før du går og går i bassenget. Åja, man skal dusje før bassenget. Altid, for ellers så blir det veldig mye. Ja. Oh, ja. Jeg, men jeg renser det. Hvis du, har, hvis du legger igjen visitkort, så er det borte om to timer. Ok, fordelen jeg har at jeg bader min egen flegma. Du må bade I mitt. Hva synes du verst? Ja, sånn ja. Ja, men min også, for det, sånn, det lille jeg har går rundt der. Oh, Jesus. Ja, ja. Nei, men det fint. Men vi fikk svar på det vi lurte på. Gjorde det? Ja, bra. Men det, gjør det vondt å gå nå, for eksempel? Nei. Nei, nei, nei. Men det gjorde det jo første tida. Så var det helt håpløst. Ja. For det var jo... Men det så den jo ut som... Skal vi ikke ta en sigg, da? Se, ja. Se, kjære klokka, ass. Se, som det fagen. Vi tar en sigg, jeg fikk Nei, fagen! Det bra! Ok, folkens. Ha det bra så lenge. See you later. Nå er vi. Det her, gutta, det sånn. Det var bra vann, eller? Du ser, altså, du kan jeg få lov med kamera? Skal jeg gi bort min, jeg bare skal gi bort min plate, Alexander Young, du, rock and roll! Jeg må vise hvem det som snakker, bare se. se på han som intervjuer. Du må ikke vri inn den her. Å nei, må ikke vri inn. Men det noe med... Den tar nok nå, eller? Ja da. Se her, altså se på intervjuobjektet, altså intervjueren er sånn, mens han... Å nei, jeg likte det. Helt klar. Veldig bra, tusen takk for I dag, gutter. Du, takk selv. Ja, det var veldig hyggelig. Det var helt stans, dette her er... Hvis dere trenger en julespesial, så blir jeg med en gang til, altså. Hvem det som har intervjuet hvem I dag? Det jo det jeg har sett før, men jeg synes dette vært det hyggeligste hittil, da. Uten sidestykke. Ja, du tar med premien der, ja. Ja, det var veldig hyggelig. Bra. Tusen takk for... Takk for veldig hyggelig. Takk for veldig hyggelig. Og så skal jeg begynne å høre på kvegpels, altså. Ja, må du komme på senere og spille bander I? Ja, det jeg høy på. Ja, sender jeg bare gjerne også, men jeg tar og sender... Har du telefonen, eller? Ja. Har du... ja. Ny fett. Kanskje jeg har et sånt kort. Jeg skal skrive opp dette, ass. Jeg lurer meg ikke, jeg har et sånt kort der. Jeg tror jeg har et kort. Her kort. Nei, det der kattemann. Se, gammelt NRK-kort. Ja, men det riktig telefonnummer? Ja, det riktig telefonnummer til meg og til NRK. Ja, men da sender jeg en melding med en gang. Ja, for det står mobiltelefonen der, hør ikke det? Jo, den e-mailen riktig også? Blir litt langsynt nå, vet du, dette, så... Ja. Ja, det riktig. Den riktig. Akkurat blitt langsynt, eller? Kjemper den. Ja, akkurat. Ikke fått deg brille mot deg? Jo. Har du? Akkurat. Ja, akkurat. Ikke styrke har du? 0,5. 0,5? Ja. Ja, for jeg 0,5%. Akkurat fått min første brille, ja. Jeg har pluss 2. Og spørsmålet hvor gammel vi da? Ha det! Ha det bra! Takk for nå! Ha det! Ha det!